All right, da går vi klar. Ja, den er han har hatt sin. Den kan du gi til han. Dette blir sikkert det beste på hele showen. Okay, vi kommer ut av noe nå og fyter. Ja, vi lar oss som kommer ut. Men, det var jo også derfor jeg valgte å vaske han på bare fett. Ja, vi må dessverre videre, men vi skal over til noe veldig spennende. Dere har sikkert møtt dem før. Sakene har stått overalt i avisen om denne jenten som kommer fra Ecuador, som har vært 2,5 år i Norge. Noen her får snakke om livet sitt. Ta godt imot Daniela! Daniela, hjertelig velkommen. You speak Norwegian? Litt. Lite grann. Buenas. Buenas. Fortell oss hvorfor du kom for 2,5 år siden. Ja, jeg kom fra Ecuador, ja. Som er et land som ligger i Sør-Amerika. Hovedstad Quito. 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 Ja. Og du kommer fra hvilken by? 20 minutter fra Quito. Ja. Og hvorfor kom du til Norge? jeg er forelsket med en norsk mann. Kjenner den følelsen. Er din norske mann med deg her i dag? Ja, bak der. Han sitter der. Hvordan har dere beholdt gnisten i forholdet? Er det fremdeles stas? Eller er forholdet på vei? El sparco de la relación. Es muy bien. Okay. Hvor mange år har dere vært sammen? Vi har vært sammen 4 år. Ok. Har dere barn? Ja, vi har en liten gutt. Hvor gammel er han da? Han er 1 år. Det var bra at det var mindre enn 4. Ja. Men hvis du skal si en negativ ting om din mann? He's Norse. He's Norwegian. He's Norse, not Norse. He's Norse. He's Norse. Det er jo ikke... Han er nordlønn. Hva er det du mener? Ok, han snorker om natten. Ja. Eller er han nordlønn? Vekker han deg? Ja. Ok. Men det finnes jo operasjoner. Vil han ikke ta operasjon? Nei, det går greit. Jeg skal bare... Du slår han. Ja, du slår. Bare litt. Fantastisk forhold dere har. Slåss om natten og snorking og sånne ting. Vet du hva? Vi skal videre, for vi skal redde verden i kveld. Det var veldig hyggelig at du kunne komme, Daniela. Gi henne en kjempeapplaus, alle sammen! Vi må ta operasjoner. Norske stykker forholdet. Ok, vi skal på igjen. Vi er om 1,5 minutt, derfor vi dessverre måtte la Daniela gå. Vi setter oss ned og øver litt, og så er det på'n igjen! Kan ikke du finne ut hva snorke heter på spansk? Snorkeden, da. Ja. Nostro foco. Til meg? Husk at nå har det gått en time, og folk hjemme, og dere har begynt å bli litt sånn dalalala. Vi holder på å samle inn penger til folk som må gå 100 timer for å komme til helsestudio, holdt på å si, helsesøster. Så motiver litt energi nå i fraterne og trekk det opp gjennom pungen og opp i munnen på. Ja! Det er